Hei, og velkommen tilbake til en ny video. I dag skal jeg ta med dere på noe som jeg synes innmari kult. Jeg har på meg en Potter-relatert t-skjorte for anledningen. I går så ble det lansert et spill som heter Wizards Unite i UK og USA. Noen har fått prøve det tidligere og vært som beta-testere. Så jeg gikk litt sånn småoptimistisk inn på App Store og kikket. And lo and behold, der var Wizards Unite, så nå skal jeg spille det i dag, og så skal jeg ta med meg dere på det. Jeg skal jo litt ut og fart i dag, jeg skal på visninger, så da kan jeg spille litt underveis. Jeg skal prøve å ta litt screen recordinger underveis, så dere kan se litt mens jeg spiller, og så kan jeg prøve å prate litt underveis også. Så skal jeg sette det sammen til en video til slutt. Ja. Så det er egentlig basically det jeg skal gjøre i dag. Når jeg ikke er på visning, så skal jeg spille Wizards Unite og komme med litt tilbakemeldinger. Nå filmer jeg med telefon, så jeg kan ikke både screen recorde på telefon og filme meg selv samtidig. Sånn at jeg kommer til å spille litt, så kan jeg spille inn meg selv litt her. Når jeg har spilt litt, sånn at jeg eventuelt kan dele skjermen og vise begge deler. Og nå skal dere få bli med meg og sette opp profilen min. Ja. Og så tar vi det egentlig litt derifra, tror jeg. Is it working? I'm actually quite excited if it is. Jeg trodde at, eller, de sa jo at de skulle slippe det fortløpende, men... Ok, mars... 7... I'm old... 1986... using my name. Der vet du. Skal velge meg hus. Og tryllestav og ta bilde. Og en titel. Yes. Altså, jeg er jo... I am a Ravenclaw, so I need to be a Ravenclaw. Fag. Ok, det får jeg ikke gjort enda. Ja, jeg kan ikke være noe annet enda, fordi at jeg må gjøre en del ting først, så jeg får bare valgt den ene. Bildet. Ikke så nøye på det, merker jeg. Noe av det jeg synes er litt kult er jo at du kan legge til venner, så nå lager jeg litt plass på siden her, og så kan jeg sette inn vennekoden min her. Så du må gjerne adde meg hvis du også spiller. Jeg vil gjerne ha venner, foreløpig har jeg ingen. Så legg inn koden min og adde meg, jeg adder så mange som mulig tilbake. Så ja, gjerne gjør det. Så kan vi sikkert følge med på hva vi gjør, og kanskje sende hverandre gaver og sånne ting. Så det blir kult. Join me and unite as a wizard or witch. Ok, da har jeg spilt en stund, så nå kan jeg forklare litt. Og så skal jeg prøve å sitte litt på siden, sånn at jeg kan ha delt skjerm med det jeg har skjermfilmet underveis. Og jeg må sette på ringlighten min. Sånn, det var litt bedre. Ja, så som jeg har skjønt, de fleste starter med å finne Hagrid, eller Gygrid, hvis du spiller på norsk. Og da fanger du han med å bruke en trylleformel. Det er sånn du får tak i alle ting. Det dukker opp sånne rundinger. Det kan du se på video på siden her, forhåpentligvis. Sånne rundinger som du trykker på, og så står det hvilken formel du skal bruke, og hvordan du skal gjøre det. Og så fanger du ting, eller du frigjør ting. Og så kommer det også opp sånn trusselnivå, da, om at det er veldig stor fare for å avsløre at vi finnes blant muggles. Don't worry, jeg har kastet en formel på denne videoen, så bare dere som er magic
kan finne den. Så hvis du kan se den, så du magic du også. Secret from the muggles. Neida. Jo da. Anyway, ja, så du får tak i masse forskjellige ting. Du kan blant annet få Hedvig, du kan få hippogriffer, du får ulike ting, og så setter du det inn i bildet, og så får du høyere rang da du stiger i rang på forskjellige ting. Du har ulike gjøremål du skal gjøre, og litt forskjellige sånne ting. Jeg skjønner ikke riktig alt enda. Jeg tror det vanskeligste for meg var når jeg skulle gjøre en sånn trollutfordring. Du oppsøker en sånn festning, et sånn tårn, og så skal du bekjempe da, noe som der inne. Og det tok litt tid før jeg skjønte hva jeg skulle gjøre, men jeg tror jeg husker på filmene, så da kan dere få se på siden her hva jeg gjorde, at jeg basically førte liksom den tryllestaven min ned til merket, og så ventet jeg til den ble full, og da kunne jeg kaste formelen min og klare å vinne den turneringen, da, eller den utfordringen. Og så kan du plukke opp forskjellige ting underveis, lage eliksirer og få diverse potions. Du kan også ordne portkeys. Jeg vet ikke hvordan de brukes enda, for jeg har ikke fullført en enda. Men jeg har gjort alle dagsoppdragene i dag. Så det liksom masse forskjellige sånne ting. Det litt Pokemon Go-aktig, men ikke helt. Det ikke det samme. Jeg må innrømme at selv om jeg også har spilt Pokemon Go, og ikke bare fordi at jeg et Potter-hjerte, men jeg synes den appen her var mye mer interaktiv, det er mye mer du kan gjøre, og jeg skjønner at de har brukt lang tid på å utvikle den. Og de har sikkert masse potensiale, men den skårer faktisk ganske høyt i App Store. Veldig, veldig lykkelig over at ikke mye måtte vente flere måneder før den kom hit. Du kan også legge til venner, som jeg har nevnt tidligere. Jeg kan legge inn vennekoden min igjen. Nå har jeg fått meg to venner fra Harry Potter Facebook Norge, ja, Harry Potter Norge Facebook-siden. Så jeg fortsetter å edde så mange jeg kan. Så gjerne legg meg til hvis du spiller. Så nå har jeg spilt det ganske store deler av dagen i dag, og fanget mye forskjellig og utforsket den en del. Dette er ikke noe sånn crash course i hvordan du bruker den, men jeg anbefaler at du følger litt med på energistatusen din, for den synker jo hver gang du bruker trylleformel. Så gå inn på vertshus for å få mer, da bare drar du over skjermen. Så du bruker jo fingeren din på skjermen for alle spells og sånne ting. Og så er det om å gjøre å samle mest mulig. Etter hvert som du stiger i rang, da, så får du, eller nivå, så får du tilgang til mer og mer. Jeg tror det er på nivå 3 eller 4, så får du tilgang til potions, altså eliksirer, da, som jeg nevnte i sted. Så får du også tilgang til portkeys. Og så er det når du kommer til nivå 6, så kan du velge hvilket yrke du kan ha. Da. Og da kan du velge mellom professor, mesologist, og eller jeg klarer ikke å si det, sånn som Hagrid og Newt Scamander, også svartespaneren Auror da. Jeg valgte jo så klart å være Auror, fordi at jeg vil være kul og fange bad guys, og ja. Så da kan du ta ulike klasser og sånt der da, og da må du ha sånne ruller, ja. Så det kan fort være at man bruker penger på det spillet her. Jeg har som en sånn basisregel for meg selv da, at jeg ikke skal bruke penger på mobilspill. En ting er hvis man må betale 20 kroner for å få spill og sånt, det kan jeg være villig til, men jeg vil ikke bruke penger i spillet, så det prøver jeg å unngå. Ja, ting kan kanskje ta litt lengre tid da, men jeg vil ikke bruke penger. Ja, så jeg vet ikke hvor mye mer jeg skal fortelle, jeg kan heller sette inn videoer underveis. Det er jo veldig viktig, som med Pokemon Go og andre apper, ikke spill når du kjører. Det kommer opp liksom advarsel da, hvis den synes at du beveger deg for fort. Og da må du trykke enten OK, og så slå av appen, eller så trykker du OK, jeg er, eller jeg er passasjer, hvis du bare sitter på, for eksempel hvis du tar T-banen eller et eller annet. For da kan du spille, og det er ikke sånn at spillet fryser opp og du ikke finner noen ting hvis du kjører bil, altså sopelimme i tilfellet her da. Men jeg tror det er en sånn advarsel når du føler at du forflytter deg for fort, da, at de ikke vil at du skal spille mens du kjører bil, naturlig nok. Jeg merket at jeg ble veldig distrahert, spesielt når jeg hadde på. Fordi at du kan åpne opp sånn at du har bakgrunnen der du er, da, litt sånn som på Pokemon Go. Sånn som når jeg satt i morges, så spilte jeg jo og fant masse ting opp i senga mi. Jeg slo av den virtual reality kamera etter en stund da, og spiller bare i appen, for jeg blir veldig distrahert når det er liksom ute i naturen. Ikke det at jeg tror at det der på ordentlig, men du skjønner hva jeg mener. Jeg synes det var lettere å konsentrere seg når det ikke var
bakgrunn når det bare var spillet i bakgrunn, hvis dere skjønner hva jeg mener. Men ja, det var Wizards Unite. Jeg er veldig imponert så langt og liker det veldig, veldig godt. Jeg kommer til å fortsette å spille. Som sagt, det er bare å adde meg som venn hvis du ønsker det. Ellers så, ja. Hvis du vil se andre ting, for eksempel når jeg resorterte meg på Pottermore, så kan jeg linke noe Harry Potter-greier på siden her. Og så kan du som vanlig abonnere på kanalen min oppe i hjørnet. Tusen takk for at du ser på, og så snakkes vi plutselig igjen. Ha det bra!